Hei alle sammen, jeg håper lyden er bedre denne gangen. Jeg har en fantastisk nyhet som jeg ønsker å dele med dere. Vi har fått godkjent et utlån av viktige bilder til utstillingen fra Nasjonalmuseet i Oslo og Kode i Bergen. Vi har fått låne bilder som Kittelsen lager i Lofoten fra 1887 til 1889. Dette er bilder som da inngår i serien fra Lofoten og trollskap. På Skomvær bodde han sammen med sin søster Thea Skøyen og hennes mann Immanuel Skøyen, som var fyrvokter på Skomvær. Her ser vi da fyrtårnet. Tegningene fra tiden i Lofoten ble utgitt i bokform i årene 1890 og 1891. Og bildene ble ledsaget av lyriske tekster ført i pennen av Kittelsen. Med Lofot-tegningene kom Kittelsens store gjennombrudd som kunstner. Christian Krohg skrev i 1890 at Norge hadde fått en dikter til. Han heter Kittelsen. Kittelsen var ikke lenger regnet som kun en eventyrtegner, men en stor landskapsdikter. Under oppholdet i Lofoten ble han også inspirert av sang fra den nordlige landsdelen, og fikk han til å begynne arbeidet med serien Trollskap. Her finner vi skikkelser som draugen og sjøtrollet. I senere motivet ser vi også hvordan han henter fra det nordnorske landskapet, som i motivet Pesta farer landet rundt, hvor vi ser sund i Lofoten i bakgrunnen. Jeg gleder meg til å vise noen av disse bildene på utstillingen til neste år.